Greit, nå skal vi se på hvordan vi skal lage ferdig prosjektet vårt. Som dere ser så har jeg startet på en ny tom main CPP her. De filene jeg allerede har testet, de ligger her under test. Så her har jeg en del ting som jeg har gjort som jeg ikke skal ta vare på. Men den, det er steppermotor OK med bibliotek og alt. Det virker veldig fint. Og så har jeg DC-motor med pulstilling OK. Der virker DC-motoren og alt i orden der. Han teller pulser og vi får målt frekvensen. Så det som er målet nå, det er å lage en ny fil som gjør alt dette samtidig. Slik at vi kan vri på, skal vi se, skal vi få på det bildet her. Vi kan vri på det potmeteret her. Da får det motoren til å spinne rundt. Han måler frekvensen, og så skal frekvensen da, eller RPM-en, vises på den steppermotoren. Så vi starter opp, og da kan jeg jo starte med å åpne den fila der. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Og vi kan starte med å laste den opp, bare sjekke at den virker. Upload en monitor. Og mens den laster opp, så kan vi jo åpne den andre fila. Det var den steppermotor. Ja, disse to der vi skal nå slå sammen. Da kan jeg dra den bort hit. Så får vi opp to vinduer da. Ja, nå ser jeg ikke den der bak den andre der, men nå skal vi bare sjekke motoren. Ja da, den går og vi måler frekvensen. Og den går andre veien når vi måler frekvensen. Så da vet vi at den virker. Da stenger jeg det vinduet der. Og så tar jeg bort bildet der. Og jeg ser at nå har jeg dratt dette ut, så jeg får sett begge ting samtidig. Den koden her, det var den vi nettopp testet, som kjører DC-motoren. Og det her, det er koden for steppermotoren. Jeg kan ta bort det vinduet her, og så klikke på den. Man kan alltid kollapse de tingene her borte, for å få bedre plass. Ok. Alle de forklaringene der, det gidder jeg ikke ta med. Jeg oppdaterer den her med at om visning av RPM steppermotor. Da er det bare å begynne å dra over de tingene vi skal ha med oss. Motorpinner. Debugpinn, den dropper vi. Potpinne, den brukte vi jo bare på test. Vi har jo en egen potpinne her til DC-styring av motoren allerede. Jeg kan skrive en kommentar på disse. Det er Opalit som foreslår tekst her, men dette er jo helt feil. Det er jo da steppermotorpinn. Pinner. Og så må vi ha en old millis, men den har vi også fra før her, ser vi. For å kjøre den der 1-sekund-loopen vår. Where to move, den må vi ha. For det er jo den som bestemmer hvor steppermotoren skal gå. Så må vi opprette steppermotorobjektet. Den kan være der. Og da fikk vi feilmelding her, ser vi. Det er fordi at vi har ikke inkludert den H-filen, så det må vi også selvfølgelig gjøre. Da forsvant den feilmeldingen. Og så kommer vi til setup. Serial begin har vi. Og alt dette andre her, det er jo rett og slett til steppermotoren. Den delayen til slutt her, den skipper vi. Så dette er jo for å connecte pinnen og sånt nå. Og så er det også for å nullstille den der nåla, slik at den alltid starter i null posisjon rett opp.
da banker vi det inn der, så jeg ser at det ble en liten feil med innrykk og sånn. Kan trykke Shift Alt F. Så rydder den opp i koden. Da har vi kommet til Void Loop. Der har vi altså flankedeteksjon og teller. Det er dette her som måler frekvens. Og så har vi dette her som tar inn potensiometerverdien og kjører motoren. Og så har vi den ensekundsloopen vår der han måler frekvensen og skriver den ut på serial monitor. Vi kan jo beholde det som det er, men vi skal nå tillegg styre da den steppermotoren. Så i Void Loop, ja, vi dropper den debug-pinnen. Den millis-saken har vi. Serial printline stepper get current position. Skal vi ha den? Nei, vi trenger ikke ha posisjonen nå. Men nå må vi tenke oss litt om, fordi nå her brukte vi jo et potmeter for å late som at vi visste RPM-en. Her på den koden her så har vi jo faktisk RPM, eller frekvens har vi her da, measured frequency. Frekvensen er jo en 1/60 av RPM-en. Så la oss se, hvordan skal vi gjøre dette da? Og vi skal også ha det sånn at han går jo fra både pluss og minus, avhengig av hvilken retning han går. Så hvis vi begynner med å ta med den der where to move, så putter vi inn den der. Og da er ikke sim-rpm vi har, men vi har rett og slett measured frequency. Med oss vekk. Og det er den der frekvensen vi tar inn. Men den er jo alltid positiv. Noen ganger så går jo motoren motsatt vei også. Og det skjer jo hvis den er true. Eller vi må, hvis den er true så, eller vi kan jo velge den da. Hvis den er false, så må vi gjøre om frekvensen til negativ frekvens. Ok. Da må vi ta rotation direction og gjøre den til motsatt. Nei. Vi må ha sånn if rotation direction er lik false. Så foreslår ChatGPT noe for meg, eller Copilot, det var greit. Hvis den er false, så ganger vi med minus 1. Da vil altså Meas frequency bli lik measured frequency ganger minus 1, så den blir negativ. Hvis den er true, så trenger vi ikke gjøre noe. Da gjør vi ingenting med den da, for å si det sånn. Greit. 10.000 RPM tilsvarer 512. Det, jeg vet ikke om vi har nevnt det før, men det, hvis vi ser på den her den saken her, så vet vi at den motoren her, hel runde, er 2048 step. Da vet vi at en halv runde er 1024. Og så vet vi at en kvart runde fra 0 til 10 da, er da 512. Så det er greit å skalere etter en kvart runde, egentlig. Og det er det jeg gjør her. Hvis den er negativ, så går jeg en kvart runde, altså en fjerdedel av 2048. Men nå er det ikke RPM, det er RPS, altså rotasjon per sekund vi måler her, med frequency-målingen vår. Nå tar vi 10.000 delt på
60 på kalkulatoren heldigvis. Og 166,7, da kan vi runde av til 167 da. Og pluss 167. Det skal da flytte nåla til henholdsvis minus 10.000 RPM og pluss 10.000 RPM. Da har vi gitt, da vet vi hvor vi skal flytte den, avhengig av hvor fort motoren går. Så er det det neste her, det er da den, selvfølgelig den funksjonen her, den må vi jo ha med oss. Move in steps. Og den kaller da biblioteket til steppemotoren og ber steppemotoren også å få et nytt settpunkt, som er det der. Som vi så på tidligere, så vil ikke motoren begynne å kjøre. Dette er jo en ikke-blokkerende funksjon, så det skjer ikke noe enda. Det skjer først der. Process movement, så den skal vi kjøre i main loop hele tiden. Og debug-pinnen, den dropper vi, og den delay microseconds var jo bare for å simulere at vi gjør andre ting i koden. Og for å få den stepper, den movementen, den må jo ligge der, så den kjøres i loop hver gang. Ctrl-Alt-F for å rydde opp. Den der linjen kan jeg fjerne. Målt frekvens, ja. Da har vi målt frekvens. Skal vi ta med noen flere utskrifter her, for å overvåke litt hva som skjer? Da gjør jeg bare sånn. Jeg synes det er greit også å ha en tekst, og så en variabel. Målt frekvens, og her kan vi skrive ut, da starter vi med en komma, for å ta en mellomrom. Og så vil jeg kanskje skrive ut hvilken retning den har. Root direction. Og det er jo da den rotation direction. Det er jo den her som er enten true eller false, ikke sant? Vi kan se på den. Og så hva mer kan være greit å følge med på. Where to move, kanskje. Kan vi følge med på den nå. Komma, where to move. Og passe på at vi har printline bare på den siste da, slik at vi får alt ute på en rekke. Da tror jeg dette skulle virke. La oss bare kjøre på. Jeg klikker på den, upload. Det ser lovende ut. Og da kalibrerer jeg den. Da går jeg opp igjen til null. Motoren står stille. Her på utskriften ser vi at vi får målt frekvens 0, rotation direction 0, where to move 0, alt 0. Ja, rotation direction er altså 1, frekvensen er 50 hertz, og det tilsvarer vel sånn ca. 2000 RPM. Ja. Vi har ca. 100 hertz, og hvis vi ganger det med 60, så får vi jo RPM. Og det stemmer jo bra, for da får vi jo 6000 RPM. Oi. Her skjedde det noe. Ok, den pekeren virker jo, men den frekvensen vår har blitt helt maniac. Den er jo 4 milliarder. Ja. Det har vi her oppe, helt sikkert. Ja. Hvis det er measured frequency, den er unsigned. Så den tålte jo ikke å bli satt til negativ verdi. Da ble den grinete. Så den kan vi godt bare bruke en int på. Så
er nok det problemet borte, tenker jeg. For at det som skjedde her er at vi hadde et tall, vi gjorde om et tall til negativt her, i gang av det med minus 1. Og siden den er unsigned, så får ikke den lov til å bli negativ, og da får vi bare et sånn kjempestort tall i stedet. Skal vi se hva han sier nå da. Kalibrere. Ja, der fikk vi frekvensen som er negativ da. Og rotation er nå 0. Ja, dette ser jo bra ut. Nå har vi altså hva som er pluss og minus her. Vi ser at på den nåla her så har vi jo minus hvis det er her borte, og pluss på denne siden her. Men det er jo bare definisjonsspørsmål, hva som er pluss og minus. Og hvis vi ønsker oss å endre på det senere, så blir jo det bare å bytte pluss og minus i denne map-funksjonen her. Gjøre full gass da. Ja, 147 hertz, sier han. 147 60 ganger er 8800. Så det stemmer jo ganske bra, ser det ut som. Jeg er ganske ro på en annen strømforsyning her, så booster vi opp litt. Jeg er nå på 188. Her. 188. Det er 11300. Det ser ut som det stemmer ganske bra. Da har vi full gass andre veien. Skal vi dra frem skopet og så bare sjekke at det er... For nå måler den altså 188-189 hertz. Så jeg stopper skopet der, og så tar og setter den der til dit. Ja, 188,9. Det passer jo helt perfekt. Da ser det ut som dette virker som det skal, altså. Det eneste jeg legger merke til nå, det er jo at den pila den bruker litt tid på å oppdatere seg. Det går jo bare en gang i sekundet, den oppdateringen. Og det er jo rett og slett fordi at vi måler jo bare en gang i sekundet. Ser vi jo, nå kan jeg stenge den. Det er jo den loopen her som... Det er jo det eneste da vi gjør noen oppdateringer av hvor pila skal gå hen. Så man kan jo velge å kjøre den der oftere, for eksempel på 500. Da må vi, skal vi se, når vi hadde, da trenger vi ikke dele på to lenger. For nå kjører vi jo, nå får vi telt bare halvparten så mange pulser siden vi halverte tiden. Da trenger vi ikke dele på to, selv om det er to hull i plata. Det er vel egentlig alt. Så kan vi laste opp den. Da får vi litt bedre respons på den pila da. Ja, nå ser vi pila reagere litt raskere. Den oppdateres nå
to ganger i sekundet i stedet for en gang i sekundet. Så, ja, hvorfor ikke? Man kunne jo tatt 100 her også, så går det 10 ganger i sekundet. Og så kan man, da må jeg jo rett og slett her gange med 5 da, skal det bli riktig frekvens. Men det som til slutt skjer, hvis man drar dette for langt, det at til slutt så klarer man ikke telle nok pulser. Hvis motoren går ganske sakte, så får du ikke telt nok pulser til at det blir en nøyaktig måling. Så det blir en liten sånn avveining man gjør da, med den koden slik den nå. Vi kan jo bare kjapt se hvor lang det ser ut nå. Nå ser du at utskriftene kommer også mye raskere. Og vi ser pila reagerer jo nå med en gang da. Det er vi noe unøyaktighet. Ja, du ser pila klarer ikke helt å bestemme seg her. Han hopper mellom to forskjellige hastighetsmålinger. Og spesielt hvis det går ganske sakte, så er han ikke helt sikker på. Vi ser frekvensen hopper mellom 30 og 35 her i utskriften. Så vi får ingen målinger. Altså det, rett og slett så er jo nå oppløsningen 5 hertz da. Hvis jeg... Det ser jeg her. Jeg hopper mellom 30 og 35. 35 og 30, 30, 30 og 35. Så han har ikke noen måling mellom. Det vil si at han, ikke sant, han teller jo egentlig nå bare, antageligvis bare 7 pulser eller 6 pulser. For det er det han rekker å gjøre på 100 millisekunder da. Så ok, det er også en avveining man kan gjøre da. Ja, men da er vi ferdige, tror jeg. Skal ikke gjøre denne videoen lenger enn nødvendig. Tjallabais!